bryter seg inn med Khan. Der da. Og der det 1-0. 1-0 ved Tønsberg Andresen. Mesut Khan vinner ballen foran skutta. Spiller ut til... Ja! Der det 2-0. Og det Johannes Nunes. Farlig der. Og der det mål. Hei, gutta! Der det 3-0. Presisjon der. Og der blir Hiksen dratt ned, og det skal være straffe. Skal han øke til 4-0 da? Det gjør han. Drenny Ademai øker til 4-0 for Scheid. Bra kombinasjoner fra Scheid der. Og der sitter 5. Der sitter 5. Flott spill fra på venstrekanten, og det 5-0.